Allô? Bist du so kacke? Ja, det er rart. Litt spesielt. Sånn, jeg vet ikke hvorfor. Er ikke peling hvor den kommer fra? Nei, du bare stilte meg et spørsmål om jeg vil ha kake, og jeg sitter og liksom... er det et sånn ordentlig spørsmål, eller er det en sånn merkelig joke? Ja, det er et ordentlig spørsmål, da. Du sa det med en sånn dum stemme i starten, og så. Hvor du lyst på blekkak, helt og sånn der, og jeg bare... Du har lyst på blekkak, Petty. Med blekk. Jeg tror det var det du sa, faktisk. Ja. Hva er kakedommen? Hva er kake? Den var både bløtt og kak. Ja, det. Så det må jo være innenfor da, hvis det er bløtt kak. Det må det. Det var en bit som datta som ikke ville være med. Det har vært et stort stykke. Det blir litt mye... Det er litt sånn... Åh, hallo kalori! Det er resten av familien din nå, da. Faktisk hele slekta av kalorier jeg er. Hva er dine avdøde slekninger i legg? Oh. Mhm, vil du hisse på dem? Take a step inside! Ja! Nei, da sitter vi her og filmer oss selv mens du et kak, da. Man vet aldri hva livet har å by på. Plutselig så dukker opp kake. Mhm. Helt ut av det blå. Alt det så er ikke helt løgn engang. Nei, det er bevis. Viser seg helt enkelt her. Ja, så vidt. Ok. Du er her. Å ja, jeg ser en liten klump bort her. Åh, det er facial recognition på deg også. Uansett da. Jeg har en kompis på jobb. One of my colleagues. Altså den siste dagen min, så... Neste siste dagen min så hadde de kjøpt kake til meg. Og så ble det igjen et par stykker, og så... Så han pleide å være med på gartnergarasjen, ja. Så sa jeg til henne at... Det var en liten Portal-referanse da, som vi drog og snakket litt om Portal. Mm. Og så sto det på veggen hennes til. At the cake is a lie. Og så senere på dagen så spør jeg om det, vil du ha kake? Og så når hun fikk kake så bare, hæ? Jeg trodde ikke det var noe kake. Portal-referanse og alt, liksom. Yeah. Det forklart hvorfor den har vært så rar. Så bare sånn, hvorfor skal vi hit? Jeg har jo sagt det, det er jo kake, liksom. Og han bare sånn, nei, det er ikke noe kake. Hva du driver på med? Ja, nei, det er noe med det, at ingen tror på at du får kake før du ser at du får kake. Ja, ja. Nei, så det var kake. Cake cam. Gløff! Det ble gløff her i gang i dag. Det var en gløff! Det var jævlig rart. Det var ikke min feil engang, bare så dere vet det. Det kom at Petter sa Ready Set Gløff. Ja. Men vi pleier å si Ready Set Go, og så pleier vi å spille mye golf, og så ble det Ready Set Golf, og så plutselig ble det gløff. Så nå, ja. Nå startet episoden med gløff. Ja. Have fun. Have fun. Det var nok en hilarious story. Never-ending story. Men det er greit å forklare folk sånn at de ikke sitter og lurer i all evighet på hvorfor i helvete jeg startet episoden med å si gløff. Jo, men samtidig så hvis du skulle forklart alle rare ord du har startet episoden med, så vet jeg ikke om du har klart det selv en gang. Nei. Så du måtte forklare det den ene gangen hvor du faktisk hadde en forklaring. Yes, nettopp. Det tror jeg det var det. Skjønner jeg. Nice. Yes, let's blow up this red thing that... sand på meg. Sand på deg. Sand på meg, og sand på deg hvis du tror jeg lyg. Skal jeg ta så... Jeg velger å tro på at du snakker sant. Fordi du hadde sand på deg. Oh, wow. Den joken var ikke planlagt, den bare skjedde.
Dere var allerede 80% der, så kunne han gå de kjipe 20%. Det var min logikk. Jeg ble ferdig. Var du ferdig? Død. Hva skjer hvis Wii U gamepaden går tom for strøm mens vi spiller Wii-spill? Mest sannsynlig så bare slutter den å funke. Men det kan også være at vi får da en streng beskjed om at hei du, siden du brukte gamepaden i stad, så er den helt livsavhengig for at du kan spille. Det kan den. Så det kommer an på hvor mye du brukte den til. Eller om den bare står der og er til pynt. Jeg har ikke helt prosent med. Nei. Skal vi prøve å... Så da er det jo en liten gamble da. Skal jeg prøve å la den? Skal vi le på kanten, eller skal du la den? Opp til deg. Er du, hvordan føler du deg i dag? Er du lev på kanten i dag, eller er du lev safe i dag? Da føler jeg at jeg skal ta litt mer ro. Ok. Liten hver dag, en gamble. Ok. Så hvorfor gamble med det her, som er viktigere enn hver dag? Hver dag er det her en ting. Hver ting er en dag. Det er bare å fortsette å snakke, men jeg vet ikke hvor godt du høres bort det der da. Så la den. Det var bare skru på en ting. It was on a rot. It's a rat on a rot and a billy boat. Hvor kommer rot inn i bildet fra? Jeg vet ikke. It's a rat, it's a rot. Ja, sånn... Åh, nei, hva heter det? Det heter ikke rotte, det heter padde. En stikkontakt forgreining, vet du. Ah, yeah, it's a pad. It's a pad. Nei. Åh, nå er vi her. It's a toad. Nå har vi kommet til den mørke verden. Og se på det der, mørk materie. Yes. Det er svir. Hva ser du sånn luftbobla på en måte? For du blir skadet i... Yes. Ja, skjønner. Clever. These are safe zones where you are safe, but you... Ja. Ja. Bling, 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 bling. You can also activate it back. You can now go back if you want to. You can back-to-wait it. Back-to-wait. Clever. Halvfade ned i buksa. Back-to-wait. Ja, ja. Nei, altså, hvis jeg skal være helt ærlig, for en gang skyld å være 100% real, så tror jeg at dem som sitter og ser på oss nå, ja, har innsett hvor dumme jokes vi har, og deres redeeming quality er at vi har det artig med dem jokesen, og at dem kan ha det artig med at vi har det artig. Ah. Altså, det er det eneste jeg klarer å resonere meg frem til. Det ble litt i dypeste laget for den rasteste der. Det ble i dypeste laget, ja, ja, jeg kan ikke sånn psykologi-tull, jeg vet. Ja, se, andre verdenen åpnet også døren. Oh my god! Best of both worlds, hashtag altså. Hanna Montana. Altså, Disney har laget masse filmer om transdimensional aktivitet i, altså. Men jeg husker... Transdimensional aktivitet i. Wow. Med Rasmus og Peter. Transdimensional aktivitet i med Rasmus og Peter, ja. Ja, jeg kan godt være med på det. Bare scan Gørra. Bare fucking scan Gørra. Scan! Åh, det visste seg at det var en inglet. Bra, fint. Inglet. Så det er en liten ing. Ja. Siden det er en inglet. Ja. Eller det er en singlet som mistet forbokstaven sin. Ja. Singlet, minglet, linglet. X-singlet. Så det var... Det er størrelsen for singlet. Small inglet. Medium inglet. Åh, faen, har vi hatt en episode med så mye bad jokes før? Large inglet, linglet. Altså, Rasmus, du må ikke undervurdere hva vi har gjort i fortiden, altså. Nei, nei, men... Det er gått tilbake og hørt på et par ting og bare, å nei, det der gjorde vi det, virkelig. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Shaving. Shave that. Shave the stats. Men det er på en måte, når du legger opp at inglet er en singlet som har mistet forbokstaven sin, så er det jo litt for mye å forvente at jeg skal komme en supersmart joke etter det, da.
Hva er det her for noe? Er det sånn fucking... Hva heter han? Night Barb, right? Shit, are you turning on camera? Jeg bare åpnet opp med et halvveis uheld. Ok. Jeg begynte å åpne litt, og så bare var han sånn der. Nå skal jeg åpne helt... Pff! Fordi at den, den litt sånn auto-åpner. Hvem har man hørt om å ha av- og på-knapp på tingene sine? Ikke det kameraet her. Det har ingen av- og på-knapp. Det har bare lukk igjen, lukk opp-knapp. Ja. Når du åpner opp den der skjermen, så viser hva som skjer. Nå kommer det en fiende! Der er en fiende, Peter! En ing! Hva er det, en ting, vet? En ing! Jeg må skanne. En krigering. Warrior ing. En krigering. Krigering. En slåssing. Akkurat dere greia der er litt sånn snedig. Hvorfor angripe the creatures of the shadow med å åpne portalet til lys og skyte lys på meg? Fordi de har jo kidnappet lyset. Vel. Altså, de er mørke fordi at de ikke har lys. Ikke fordi de ikke tåler lys. Men så er det sikkert ting i spillet her som motstrider den teorien da. Vil jeg ha gjett? What are you on about, bro? Meg eller deg? Du. Hei. Hva skal jeg si da? Jo. Jeg har funnet meg en sånn robotstøvsuger på jobbet, du. Ja, jeg så snappet der hvor du satt den under en sånn vogn og ikke noe sånt. Og så kjørte den vognen av seg selv. Eller misforstod det helt? Jeg har ikke peiling av det du snakker om. Men det er dermed ikke sagt at det ikke skjedde. Nei, for i hvert fall snappen var at du filmet en vogn som kjørte av seg selv. Ja, det er robot-trallan på jobb, det. Åja, ok. For det så ut som det var en sånn rundings under som kunne ha vært en sånn støvsuger. Så det så ut som at du plassert støvsugeren under en vogn, så at vognen har kjørt av seg selv med støvsugerkraft. Skjønner jeg. Nei, det er... Det var det jeg tolka, men ok. Det er spesialdesagene av transportvognene nede på sykehuset. Skjønner. De går av seg selv og prater til deg på trøndersk. Nei. Ja, det er fucking så rart. Hei, du, pass deg! Nå startet jeg! Det gjorde jeg. Det irriterte meg litt. Men ikke nok til at du lager lyd, da. Pass deg! Nå startet jeg! Hei, kan du passe deg litt? Uff, jeg bare ser på en sånn vogn som kommer sånn. Pass opp, robot-trollet på vei! Jeg er så teit. Jeg er så lei igjen. Og jeg sverger, jo mer jeg har jobbet med på her, jo mer snerket ble jeg. Sånn. Pass deg, robot-trollet på vei! Mer og mer sassy. Mennesker er mer verd enn robot-trollet. Det går ikke an til å være mindre verd robot-ting enn i trollet. I trollet, for faen. Driver du og sier at mennesker er mer verdt enn det jeg gjør? Kunne du gjort samme jobb som meg, kanskje? Og du bare, ja. Det tror ikke jeg noe på. Poste! Spike i robot-trollet i sin robot-balje. Oi, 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 oi. Robot-balls. Nei, uansett da. Det jeg skulle frem til... Ja, det du er nå. I samesverden. Ja. I samesverden, faktisk. Ja, det er der vi er. Welcome to Samus World. Yes. Nei, det jeg skulle frem til med jævla robotstøvsuger-bit-tingen som jeg funnet er at den var kastet i søpla, og det måtte jo nesten være en grunn til. Og den grunnen fant jeg ut. Og det var dessverre ikke den grunnen som nesten alle andre robotene var død av. Så jeg googlet og fant ut at det er den kondensatoren her. Den er underdimensionert. Åh, det er en hoppevakt. En hoppepasser. Hoppevokteren, nå gjør jeg så skyter på den til den dør. Den er stygg, den er rar, den går på en sånn snar måte. Den hopper jo sånn gal. Hvem skulle trodde at den kunne hopp? Nei, det ligger navnet. Hopp, ja, men det har du rett i. Oi, hopp meg her og hopp meg der. Shit, det kom som lilla bølge når den hoppet. Rene hoppet noen Knut, jo. Oi, Knut. Oi, Knut. Men det er jo miniboss. Det er det. Så flaks at vi ikke er ferdig med episoden. Ja, eller? Ja, ja, ja. For jeg skal jo sjekke akkurat nå, og vi var bare på 11 minutter. Det stemmer. Skal vi se, fuckings. Det jeg skulle frem til angående den jævla roboten der, er at jeg har bestilt et nytt motherboard. Og det kommer sannsynligvis til å fikse the beef.
Siden jeg tror det har vært den kondensatoren som var noe ødelagt med, men så har den liksom grunnen til at den har vært fucka, eller det at den har vært fucka, er på en måte grunnen til at en del andre ting har dødd også, tror jeg. Jeg rett. Så høyst sannsynlig så kommer det til å fikse seg. Men det var liksom dyrere enn jeg hadde sett for meg. Den går til sånn 4000 hvis den er ny. Mm. Og alle repersonene jeg kommer til å være nødt til å gjøre, det koster meg litt tid, og så koster det meg litt over en 1000-lapp, tror jeg, å få kjøpt nye batteri og ladestasjon og sånne ting. Mm. Så det var ikke sånn totally free robot vacuum, men... Nei. Litt kult da. Sånn skjer av og til når du finner noe gratis, plutselig så må du drive på med upkeep og litt sånn, ja. Ja, man må det. Det er litt sånn som når mannfolk får seg dårlige damer, så klager jeg over sånt. Hæ? Over at damene er dyr i drift. Ja, sånn sånn. Honey, men altså, grunnen til det er jo ikke fordi at damene er testet, det er fordi at de har funnet dårlige damer. Ja, bruk litt tid, gutta. Ja, bruk litt tid. Ikke bare hopp på det første og beste du ser, for da ender du opp ofte med sånne. Mm-hmm. Oh, shit. Det der illustrerer hopping. Det gjør det, og i og med at han hadde hoppekrefter, og det der ser ut som en hoppesko, så ser jeg for meg nå at Samus kan få dobbel hopp! Og check the boots out. Eller bare superhopp, jeg vet ikke, ja. Kanskje super og dobbel, eller dobbel, super dobbel. Stopp når du er på riktig. altså verdensrom hoppestøvla. Liksom, du kan lage verdensrom hvis du hopper. Trykk på hopp to ganger. Ok, greit. Har du svaret på dine ting? Og så hold inn hopp en gang. Ok, det var dobbelt hopp. Ja. Det så ut i den cutscene sånn at hun fikk superduper hopp i tillegg, men det var bare dobbelt hopp. Som for så vidt kan være en form for superhopp. Åh, god damn. Hipp, hopp. Hippity happity bappity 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 bappity. Kan ikke bare lage en ny poplåt med akkurat den teksten? Nei, jeg har ikke lyst. Pip, pop, hip, det hopp, det hip, pop, pop, det hopp, pop. Altså, det har garantert slått an. Du vet hvilken jeg refererer til, ja. Det er... Little SketchUps, da. Nei, jo, men, det er sånn. Jeg bare kan ikke referere til det, altså. Hip, hop, det hip, det hip, det hip, det hip, ja. Ja, men jeg vet ikke hva sang det er. Den er forferdelig. Ja, den ikke kan hete. Gammer. Little SketchUp eller noe sånt. Stupid. Ja, men jeg er ikke glad i ketchup. Hvorfor ikke? Det synes jeg må være. Ja, men altså, jeg kan ketchup ha det. Ketchup kan være godt. På burger. Ingen annen plass over i hele verden. Dristige påstander, Peter. Kun på burger kan jeg like ketchup. Så hvis du kjøper en grillpølse. Ja. På en Esso, eller en Statoil, eller hva enn det skal være, strengt sett. Så er du ikke fan av å ha på ketchup? Nei. Jeg er veldig fan av hot dog dressing, og kanskje senere. Mm-hmm. Men ketchup er... nei. Chili ketchup, da? Bedre, men fortsatt litt er... Hadde det vært chili uten ketchup, så hadde jeg vært fan. Men hva vil du anse som det beste av to ille? Heinz eller Idun? Heinz er best. Ok. Heinz smaker i hvert fall ketchup. Idun smaker, hei, vi er ketchup med sukker på, og jeg bare, what? Jo, hæ? Agreed. Har det skjedd sukkerinnholdet i Idun kontra Heinz? Det er sikkert. Det er nok til at det kan justify hvorfor jeg smaker sukker når jeg spiser Idun. Smaker du sukker etter at du har spist Idun? Ja, det er så mye sukker i Idun ketchup, at jeg smaker sukker av det. Jeg smaker sukker, sånn... Slekker du av nettopp på hånda, du? Nesten. Så kom jeg på at det er jo ikke noe vits, for det er ingen som skjer på. Jeg tror det var fordi du filmet oss i sted når vi spiste kake, så hodet mitt glemte seg litt. For sånn at jeg var fiklet med kamera i sted, så det er noe som... Skal jeg gå den veien, eller skal jeg gå... Noe som forteller meg at jeg blir sett på. Men så er det jo ingen som kjøper meg. Åh, vi topp 3. Wow, jeg kjenner sånn... Nei, jeg vet jo aldri da. Du kan jo bare surprise, snu hodet ditt mot høyre, så skjer det jo meg. Men jeg vet jo aldri når det kommer til å skje. Helvete, det var drøye tanker.
lager det. Ja, altså med tanke på hvor fæl nakke du har, så er det jo ikke så mye jeg skal forvente av at du snur hodet til høyre og venstre hit og dit. Nei, jeg har faktisk dårlig rotasjon nå, det pleier jeg også. Ja, den er ikke god i dag. Nei, i dag er ikke en god dag å være Rasmus på. Nei. Men kanskje i morgen en god dag? Nei, jeg bare tullet med dere, siden selv om neste episode kanskje kommer i morgen for dere, så er den i etterpå for meg! Så er det fremdeles vondt. Den er jo etterpå for dem også. Etterpå i dag. Herregud. La meg være. Hva om de ser episoden her i morgen fra etter den kom, sånn at de kan se neste episode etterpå? Ja, men enn om de ser den neste episode nå, og så kikker jeg dem på den her i morgen. Da forstår de ingenting lenger. Nei, det skjønner jeg ingenting. Men det er jo deres feil siden det står tall med hvordan rekkefølge skal skje episoden nå da. Kan ikke vi bare legge dem i feil rekkefølge i spillelista? Ok, jeg skal gjøre det. Gratulerer, ha det.